Jeg heter Mikael. Jeg jobber som fiskehandler. Og nå er vi i fiskehallen i Narvik. Her på fiskehallen så selger vi fersk fisk over disk til folk som nå skal lage hjemme. Alt mulig rart fra havet som vi får tak i her i Nord-Norge. Og så har vi også en restaurant som heter Fiskekroken, der vi serverer ferdiglaget mat til de som ønsker. Og arbeidet vårt består av alt fra å få inn hel fisk, prosessere til å filetere, legge disk, lage fiskekake, til å tilberede det til ferdig måltid til gjester. Og det er veldig, veldig viktig. Det er vel, hvis jeg ikke tar helt feil, så er det det Norge tjener nest mest på på landsbasis etter olje. Og da hvis fisk nå plutselig blir borte, og olja vet vi at er på tur å bli borte, så står vi fint i det. Det er utrolig viktig for hele landet sin økonomi. Så langt, med både kongekrabbe og pukkellaks, så virker det som at Norge har vært smart og klart å vinkle det inn til en positiv ting. Så nå kongekrabbe tjener vi masse penger på, siden det nå blir nesten så dyrt at en vanlig nordmann kan ikke kjøpe det. Og det ser vi nå også sammen med pukkellaks. De er veldig tilpasningsdyktige. Det eneste jeg vet de er redd for nå, virker det som, det er hvis strømmene i havet endrer seg og skreien plutselig ikke kommer inn til Norge lenger, for det er det vi tjener absolutt mest penger på. Åh, jeg elsker det. Jeg kunne ikke tenkt meg å gjøre noe annet. Det er utrolig givende å faktisk få stå og produsere noe med sine egne hender, til å kunne gi tips og triks til folk som handler fisk og få tilbakemelding på at de er veldig fornøyde med det, så det er utrolig givende arbeid.